ja, som du sier, det er en grunn til at det har vært en synd. Og det å psykisk slippe å skylde andre, det tror jeg har en stor verdi, i hvert fall for meg. Den store forskjellen er, altså, som vi er inne på, da, det er jo at gjeld nå er noe nødvendig, hyggelig, og som blir pleid, og som blir oppmuntret til. Hvis du skulle ta opp et lån kanskje sånn tidligere, så er det jo kanskje å gå til en lånehai, da, så det er høy risiko, og det er liksom at du skal få meg vite at du greier betalt tilbake noen greiene, men det er så mange insentiver, og det er så alt fra skatteinsentiver til ja, og så videre. Ja, og så er det så normalisert også, ikke sant? Fordi, ja. Og det er nok hengt sammen med at renta har vært så sykt lav, som da for eksempel særlig slått ut i boligpriser. Altså boligpriser er jo et av de stedene hvor slapp pengepolitikk har slått ut. Boliger har ikke steget så mye, fordi boliger plutselig verdsettes utrolig mye høyere relativt til lønnens inntekt. Men det har vi gjort det fordi med for mye, kall det pengetrykking, for lav rente, så trenger de penger et sted å parkere seg. Ja. Og de har parkert seg i bitcoin, de har parkert seg i gull, og parkerer seg i bolig. Og nå er det en stund siden jeg var i boligmarkedet og alle mine venner var der, så er det ikke akkurat hvordan temperaturen er nå. Ja. Men da vi var i fasen med å kjøpe for noen år siden, så var det liksom var om å gjøre å få størst mulig ramme på det lånet, ja. Og liksom trygle banken og få enda litt mer. Yes. Og det fikk de alltid til å ordne, det var special deal for you. Mm. Og så var det alltid å by hele rammen. Så man bør alltid hele rammen, og gjerne litt til. Man liksom plusset på et lån. Jeg lånte på litt fra søsteren min. Det var en drømmebolig, men, liksom, men det var helt absurd. Ja. At liksom, det har vært gøy å se statistikk på hvor mange av de som kjøper bolig som bare liksom løper faktisk den fulle makslånet. Det. Fordi egentlig så skulle man jo hatt en sånn, ja, men jeg har ikke lyst å sitte med en så stor byrde og liksom en så stor andel av lønna mi som må betjene renter. Ja. Men de har vært for lave. Jeg merker blant oss menn, så er det sånn at hvis du ikke gjør det du beskrev nå, ja. Så får du et litt sånn idiotstempel. Det har du ikke følt med i timen. Altså, hvorfor gjorde du ikke det? Altså, det er sånn litt lån, du må jo gønne på, altså klar over. Skal liksom, få jo rentefradrag. Ja, ikke sant? Ja, ikke sant? Inflasjon og helt pakket, la det spise opp på liksom alle klisjeene. Da. Det er rart man... Jeg har et eksempel med... Altså på en måte vår moral på dette her er jo sånn der, mitt lotto-eksempel da. Ja. Du vinner 100 mil da, i lotto. Mm. Så er det første innsigelse. Jeg skal hjelpe familien min, skal hjelpe søstre og brødre og fettere og mamma og pappa. Alle skal liksom skal bli gjeldfrie. Kjempefin tanke, ikke sant? Ja. Kan du banne på den første tingen som kommer til å skje hvis du gir noen du kjenner, og så betaler det boliglånet deres, er at de kommer til å flytte. De kommer til å ta opp makslån med den egenkapitalen de har, og så er de på den igjen. Så den overføringen der er egentlig helt verdiløs, fordi jeg tror ikke det er noen som vil sitte på en nedbetalt bolig, for da skjønner de, nå kan vi kneppe oss et høyere nivå opp i åsen her, litt lenger ut mot strandzonen, ikke sant? Og sånn er gjeldsmoralen vår, da, at vi har den boligen så langt vi får lån fra banken. Ja. Til, og det er også betalende andre sin gjeld er egentlig helt meningsløst gitt den moralen da. Ja. Og da er det sikkert noe press i samfunnet også, fordi jeg prøver jo nå ikke det kanskje blir aktuelt igjen nå som markedet er hot igjen da, men det var jo en periode akkurat da Arcane gikk på børs, hvor det ble noen sånn helt tullete papirverdsettelser av de aksjene jeg hadde. Okay. Og sånn, jeg ble helt sånn sjøsyk, liksom, hvordan skal jeg forholde meg til dette? Jeg har ikke tenkt å selge, jeg skal bygge en business, jeg skal ikke dumpe på retail, men 100 millioner i urealisert verdi, hva er det? Hvis jeg gjør det nå. Hva skjer her? Og da brukte jeg ganske mye tid, satt meg ned meg selv. Ene var overfor businessen, at jeg liksom bestemte meg for at de verdiene skal jeg ikke tenke på som mine før jeg har bygd en ordentlig solid business. Det er det som driver meg. Og de kan hoppe og sprette. Det skal jeg få lov til. Det andre var å prøve å liksom lage et sånt anker i mitt eget liv, som er, for jeg ser jo da så mange av de som har mer, og som er rundt og er investorer og så videre, som på ingen måte er tilfreds. Fordi de sammenligner seg hele tiden oppover på formue. Ja. Og så tenkte jeg sånn, nei, hva er det som er viktig for meg? Jo, det er at godt hus som er liksom funksjonelt, pass og stort. Jeg har lyst på en hage og bo et sted hvor det liksom er nært skauen, så jeg kan komme hjem og ha det stille. Andre har kanskje andre preferanser. Og så har jeg lyst til å ha et sted hvor det er plass til å invitere venner. Men jeg trenger ikke at det er stadig høyere i åsen. Og dette skal jeg liksom, jeg prøvde å liksom forankre ordentlig hos meg selv. Så jeg bor på Ammerud som jeg er kjempefornøyd med.
som var en del penger, men halvparten av hva den ville kostet på Ullern, hvor jeg vokste opp, og jeg kom liksom, jeg håper at hvis formen min vokser mye i tiden fremover, at jeg klarer å liksom ikke melde meg på dette rotterese, hvor du hele tiden jager mer. Mm. For da tror jeg du lett glemmer egen helse og sosiale relasjoner, som egentlig er det eneste som gir deg ordentlig lykke i livet. Ja. Og danser du for mye rundt gullkalven, så kan du få ganske kjipt ja, som person, tror jeg. Jeg har jo merket altså, sånn, det er jo nesten litt sånn, jeg vet ikke hva man skal si, om det er sånne gamlinger som tar opp jævlig mye lån rett før de dauer. Driter i nerven, skal vi si. Ja, det er vel kanskje de som skal arve har det jævlig bra, da. Så, det som tenkt, altså, arv er jo, det er, sånn, det er jo en, det er også en spennende moralsk, sånn, det er jo største tabu ting å snakke om, er jo arv, og så er det jo tabu å ikke føre arv videre, og så er det jo igjen, hvor går terskelen på sunn arv og usunn arv, da? Mm. Ja, altså, fordi arv kan jo... Så på samme måte som for mye penger kan gjøre et samfunnssløvt, en bedriftssløv, så kan du også gjøre et individssløvt. Arver du for mye og bare får det, liksom, så trenger du ikke. Du får ikke noe evolusjonært press på å bli den beste versjonen av deg selv. Mm. Kanskje er du så driftig at du blir det uansett. Ja. Men det er sikkert et luksusproblem for de som har mye å sende videre og tenker på det aspektet. Men ja. Skal vi snakke litt imot oss selv her, at jeg tenkte at det å ta opp lån skaper også et interessant press på å lykkes. Ja. Det er jo en stress, det er en interessant stressfaktor, det å ta opp lån og lykkes med en business, for eksempel. Men det er jo kanskje det, er kanskje det sunne stresslånet som får deg til å prestere, at det står noe på spill, mens det der lånet for forbruk er sykdommen, da. Ja, men det sunne for samfunnet er at lånet er ganske hardt. Fordi det har et veldig sånn disiplinerende, evolusjonært press. Mm. Men det er ikke noe kult for meg og deg. Så de lånene som vi tar opp fordi det er blitt så slappt, og fordi det er en eller annen sånn passiv pensjonskasse som på slutten av dagen egentlig sitter med finansieringen her gjennom masse ledd finanssystemet, mm. det er veldig behagelig for låntaker, men det er ikke sunt for oss som samfunn. Og det, her er det litt sånn, det på en måte elementet av det litt ironiske når du da ser på bitcoin. Fordi noe av det som driver bitcoins adopsjon og verdistigning, er jo nettopp den løse pengepolitikken. Det som prikket boblen, som gjorde at det kollapset sist, var jo at rentene ble satt opp. Så veldig mange av de som er tilhengere av harde penger, eller liksom det skal være knapphetsbaserte penger, det skal være gull, eller det skal være bitcoin, finner seg jo selv i den liksom spagaten, hvor på den ene siden, så er det det at vi har løse penger, som er det som gjør at bitcoinene deres apprisierer, og gjør at de ikke bevarer kjøpekraft, men får mer kjøpekraft, at de kan gå fra å kjøpe en Lamborghini til å kjøpe 10. Mm. Mens med en gang pengepolitikken strammes, som er egentlig det de skulle heide på, så faller jo bitcoin. Ja. Så på en måte, hvis de bare mente at man skulle ha stramme penger, så burde man jo egentlig heide på det beste er hvis myndighetene nå øker renta, og strammer ordentlig til, så vi får disiplin. Ja. Men hvis de ikke gjør det, så må vi i hvert fall få samfunnet over på en bitcoin-standard. Men man finner seg jo selv der man vil at de skal være løse, sånn at ens egen beholdning stiger i verdi. Da. Hvordan funker mekanismen der? Da? For det er jo at staten på den ene siden intensiverer veldig for forbruk, gjennom kredit, forbrukslån, og ikke minst... Ja, ved å holde renta lav. Halv skatt i desember. For å shoppe enormt mye mer. Det er en kjempefascinerende løsning. Halv skatt i desember. Ja, ja, det er de hermetegnene. Ja. Det er det som er så herlig, for jeg husker jeg jobbet på Rimi, og så hadde jeg en del kollegaer som trodde at det var halv skatt. Altså, ikke bare at det er halv på utbetalingen, så de trodde det var reelt halv skatt. Ja. Og jobbet dertil mer. Og visste ikke at skattesatsen settes jo over året samlet. Ja. Så, men ja. Det er jo grov manipulasjon da, egentlig, i en handelsmåned. Ja, altså det ene er manipulasjon, det andre er at det er jo ganske begredelig syn på oss innbyggere, at vi ikke er i stand. Ja. Altså en ting er at studielånet smøres ut over 11 måneder, det skjønner jeg, så har du møtt en student, så skjønner du at det er fornuftig å ikke gi alle penger på
for semester start i august, men liksom at voksne arbeidstakere skal liksom få sånne tilpasninger fordi de ikke selv skulle være i stand. Det, men det er jo det du sier. Det er en realitet, men det er jo litt sånn stusselig. Ja, men ikke sant, det du sier er at det gis alle studentene alle pengene med en gang. Ok, gjør det da. Se hvordan det går. Ja, vi vet jo ikke hvordan det går. Altså kommer... Vi vet jo hvordan det går. Altså, det er ut, noe må du jo leve av. Ut på, ja, ikke sant, så de må ta seg jobber da. Men liksom, nettopp, den der fortsatt å nøff andre kvelden i fadderuka, hvis du har fått et år med studieråd, da er du drunk millionaire og spanderer jeger på resten av gjengen. Altså. Men jeg skjønner ikke problemet. Hvis du bruker opp de pengene med en gang, så kommer du til å ta deg en jobb. For å kjøpe, ja, det må du jo, for du kommer ikke, eller ringe mamma. Men altså, en av de må du jo. Jeg ser jo ikke problemet med det at man da forvalter de pengene og sprer det utover enn at det porsjoneres, for det er jo det overformynderiet vi snakker om. Nei, og jeg er nok egentlig ganske enig med deg, fordi man kan jo lage sånne mekanismer selv, hvis man kjenner seg selv. Da. Ja. Men, og jeg er egentlig... Ja, ganske skeptisk til overformynderi, fordi det kan være gode intensjoner. Ja. Men også de som driver fram overformynderiet har alle de samme menneskelige svakhetene som de skal formynde. Ja. Det er ikke sånn at det automatisk er mer kunnskap og mindre idioti blant politikere eller de som skal formynde dette her. Det er morsomt.